stiger landet frem. En blank og gyllen stripe land som en gang var mitt hjem. Skogene av stillhet, stiene som går over lyng og åkerland mot havet utenfor. Duft av vind og drømmer, lukt av jord og hav. Ryggene som retter seg når stormen bøyer av. Tusen takk for musikken. Hva det beste med 17. mai? Jeg synes det beste med 17. mai, det å føle inn til margen at jeg en 5 millionedel av denne nasjonen. Og vite at det gjelder for barna mine, at det gjelder for alle rundt meg, at vi lever i et land som gir oss muligheten til å være dem vi var ment å være. Vi har gått en lang vei for å bli det samfunnet fra 1814. Og i dag feirer vi også 200 år med demokratisk prosess og utvikling. Ja. Mange ting har blitt forandret, alt fra allmenn stemmerett. Kvinner fikk til og med stemmerett. Hvilke viktige kamper bør vi kjempe for nå 17. mai 2014? Jeg tror kanskje vi skal være litt beskjeden i utgangspunkten nå, etter hva som har skjedd den siste tiden av disse 200 årene. Jeg tenker etter det som skjedde med Dalai Lama, så kan vi kanskje begynne med å reetablere oss som et troverdig og verdig folk. Og når vi da endelig har fått selvrespekten tilbake, så kan vi begynne å ta hånd om dem som trenger at vi hjelper dem. Og jeg tenker opp for min del spesielt på disse 400 papirløse barna som enda ikke er trygge på at de kan få bli værende her. Ja, det har vært en hjertesak for deg lenge. Det har det. Ja.